Med kommet er pulsen sa vossen så kjekt. I jorda har gitt han en ry. Når vi nå får synge på vår dialekt, er setningen blitt aktuell på ny. Vi kommer seint, men vi kommer godt. Vi kommer tregt, men vi kommer brått. Så når vi kommer, da er det flygande blå. For det vet vi at det ikke det, så ikke vi kan få det. Hør jeg en fyr ut ur Stavanger og skjøl og se. Det er en drøm i betong og stål. Der har vi Statoil og City Stål. Der har vi gutta med skyhøye mål. De kommer seint, men de kommer godt. De kommer tregt, men de kommer brått. Så når de kommer, så er det feiende, flygande flott. Du gamle Stavanger, du har ikke by. Hadde je bostad i fjor. Det er emigrasjonen som feiras på ny. United kom hjem på og se hvor vi stod. De kommer sent, men de kommer godt. De kommer tregt, men de kommer brått. Så når de kommer, da er det supert og flott. Den gamle Vero i USA, den kan de gjerne få ha. Og vil de hefte, så kan de gjerne få et ja. Den gamle fattige onkel Sam skal ikke føle det så i skam. Og komme hjem og bli hjelpelig vann. Han kommer sent, men han kommer godt. Han kommer tregt, men han kommer brått. Så når han kommer, da er det selvsagt i rødt, hvitt og blått. Da hadde vi arkitekturlandåret, og den komiteen som hadde den oppdraget å føre i land pilotprosjekt Stavanger, de kom på ideen å lage et hermetikkbygg. Og dette var da den samme Helge Myhre som jeg nevnte, som tok initiativet til Rosenkilde, var eier av dette. Det var et dårlig lager, og hadde heldigvis Mikael Jonsson. Så han var den som da gikk i spissen med bakgrunn i hermetikkindustrien for å sette det som et museum. Og det er et museum som det er, der er veldig maten i Norge. Så dette er noe til sted. Der er i dag, når jeg står i dagen her med en kickbox eller en rombox, så har de et sånt slag. Følte de ut. Den gangen limte de der. De drepte de rundt og lodde på. Stakk hull på og så videre. Alt det finnes der inne på hele gangen. Og husk på at i på toppen var det i Stavanger 74 her med til toppen. Den veien som en hel ulike. Skal jeg også demonstrere at det er spisbart? Ja da. Er det noen annen som skal? Det er vel også vel verdt å smake på dette. Dere må faktisk ha ventet helt til 28. juni før dere får servert varmere utrykninger. Det er jo eikevet med å benytte. Men vet du, nå er det jo slutten på dagen, og da begynner vi å bli betalt litt her. Tariffen til en røyker, det sa at han skulle holde styr på 6 rommer. I hver rom er det 10 rammer, som han da skal flytte rundt. Det er sirkulasjonstid på 1 time. Fisken er inne i ovnen i 1 time. Og da skal han flytte om på denne disse rammene fra toppen og nedover og snu og vende på dem. Og det skal han gjøre i 6 rommer i løpet av denne tiden. Og det er klart at dette var et krevende arbeid. Og det var også et arbeid der han da egentlig var avhengig av skikkelige fagfolk. For kvaliteten på produktet, det var det jo da egentlig røyderne som var med på å bestemme. Så skal vi gå nedover til neste ledd. Og det er jo så takt. Formene av fisken. Her er det bare å stå på. Jeg tror det kanskje du står på benken og det viser dette litt. Det er ikke alle som har jobbet hjemme.
med nå. Ja, måten dere gjør denne på, det er at dere tar en fisk i hver hånd. Så har dere halen mot hale og duken opp. Smaken opp. Så legger dere fisken ned på siden her, med den armhånd på siden. Enda godt inn sånn. Så gjør vi det andre siden hele tiden. Du bruker noe hele tiden. Ja, bruker noe. Da tar du mye mer til en start. Ja, så er det bare å sette deg i gang, så vet jeg hva du skal gjøre. Men her er det mye råstått, og så på. Byens rimeligste videoutleie. Kun kroner 15 per film, også nyheter. Metro, radio og TV. Verksgade 15. Nærmeste nabo til Landsbanken. Kun kroner 15 per film. Bruk bilbelte. Sylvester. Butikken for kresne og kvalitetsbevisste kvinner og menn. Italiensk, fransk og tysk mote på sitt beste får du hos Sylvester i Østervåg 9. Velkommen til butikken hvor personlig veiledning og topp service er en selvfølge.